Ja, du, julegaver er virkelig en nøtt. Det som er interessant med julegaver, det er at når du ser på de minste barna, altså opp til skolealder, så syns de 4-5 gaver egentlig er nok. De blir fort overveldet når det blir for mye, og de har ganske liten glede av det store pakkeberget. Samtidig så handler jo ikke bare pakker om gleden å få, det handler også om gleden å gi. Og det er jo veldig mange rundt barnet ofte som har lyst til å gi, har lyst til å vise at de også elsker dette barnet. Så jeg tror nok mange kjenner at det fort blir for mye på en julaften og i en gavepakkekalender med den muligheten vi har til å gi så mye. Samtidig så ser jeg det at den der gleden ved å gi er også noen ting å lære barna. At de får lov til å være med å lage gaver, at de får lov til å være med å planlegge gaver til den andre forelderen eller til besteforeldre. Det gir dem en veldig fin lærdom om gjensidighet. Så jeg tror at jeg her, mitt beste råd her er, ikke tro at mer gaver er bedre, hold deg heller på mindre. Men ta også barna med på å lære seg denne fine gi-kulturen og gjensidighetskulturen som julen også bygger opp under.